Ja, sånn kan det gå i julestria. Gårsdagens løsningsbokstav, det var T for The Daily News Blues. Vi går videre igjen, og det her er jo da en låt som det finnes litt utenfor det vi allerede har gjort. Vi snakker da, vi har gjort mye rytmisk og jazz og ting og tang og god stemning. Men vi skal roe ting ned med en annen sjanger, klassisk. Og spørsmålet er jo da, hvilken bokstav er det i den titelen? Her, for bokstav på titelen. Kjør på! Ja, da er det, vi har kommet til uke 18, og som før, i dag er det en liten overraskelse, vi skal bevege oss ut på gata igjen, og nok en gang se om det noen glade adventssjeler der ute. Spørsmålet er jo da, hvilken forbokstav er den titelen her, og skjerp ørene, for her går ting litt saktere enn man skulle ha trodd. Snurrfilm, Dustjern spesial, luke whatever. Fem på gata, da snur film. No! Det var det vi hadde for i dag. Snakkes i morgen. Ha en fin dag videre. God